Da trenger vi 10 plasti... holde makaroni dette her. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Subnautica. Mitt navn er Skyvisionet Kasper, og i dag så har jeg lyst til å gjøre klar til å komme til lavesona. Men først må vi skaffe litt fragment, fordi jeg ikke har det jeg trenger for å oppgradere Cyclopsen min. Så la oss bare ta og krafte litt av kobberår her. Og så tar vi og tar med 1, 2, 3, 4, fordi vi skal lage beacon, og beacon trenger jo copper wire. Og da tar vi og krafter litt beacon. Så det vi trenger er jo 4 beacon, fordi jeg bare tenkte at det er like greit å bare sette ut litt beacon så jeg vet hvor ting er igjen. Man vet jo aldri om man trenger beacon. Så vi skal ta en liten kjøretur. Jeg skal bare opp og hente litt vann og spise litt, slik at... slik at jeg kan i hvert fall ha litt på reisen her. Jeg skal forhåpentligvis utvide den her litt, sånn at jeg får litt mer vann. En av grunnen så fikk jeg ikke så mye vann. Mye er det den der krever da. Fileteringsmaskinen krever... skal kreve litt, men det er bare... hvor mye krever den? Det trenger bare 2 titanium. Litt usikker. Vi tar med en del, altså. Vi bare tar med en tilfelle jeg vil ha flere. Så da har vi en der. Vi setter en til der. Da har vi vannrom der. Og så får vi ikke satt... får vi satt... jo da, vi får satt ganske mange her. Og så ser det pent ut, eller ser det veldig rart ut? Vi kan sette en der også da. Sånn. Da har vi ganske mange... oi, oi, oi. Jeg liker ikke helt det der, da. Jeg er veldig sånn nøye at det skal se pent ut, jeg, da. Og jeg synes det ikke så pent ut. Men 3 filteringsmaskiner, det burde vel holde. Skal vi se. 1, 2... Nei, vi får bare 1. Sånn. Så går vi ned igjen, og så tar jeg og legger tilbake den her. Slik. Da tar vi den her, og så tar vi og fær oss... tusen takk, tar vi og kjører opp, og så skal vi se hvor øyene er, diverse øyene. Vi har en øy der, og jeg håper på den øyen jeg er ute etter. Det er en øy med en sånn base på toppen. For der skal vi ned til en blood zone. Forhåpentligvis så finner vi en fragment der da. Så der, da har vi funnet den der vi skal ha. Da er det bare å komme ned dit, og så er det bare å kjøre rett ned, forhåpentligvis da. Så ser vi ikke noe enda. Her har vi de der de ballongene-greiene. Ok. Så det skal det være... forhåpentligvis så skal det være... ikke det her jeg er ute... oi! Dæven, hva skjer nå da? Det er ikke direkte det her jeg er ute etter. Er det et vrak jeg ser her? Oi! Kanskje jeg kan ta og sjekke ut hva det er faktisk er her. Er det noe spennende oppi her da? Åh! Nei, åh. Ok, men det er sånn spis, mat, så jeg trodde det var... oi, kunne jeg skanne noe her? Hva er det jeg kan skanne der da? Ok, skanner. Setter vi skanner der. Hva er det vi kan skanne? Det sto at jeg kunne skanne etter den. Promsuit, ja. Ja, men det der har jeg jo. Og så tar vi og fær tilbake til der vi skal være. Og så skal jeg prøve å finne ut hvorfor ikke jeg får craftet den, fordi jeg har den. Så da tar vi en tur tilbake til basen. To the base! Da har vi kommet til basen. Ikke at det var så veldig bra det, men... ok, nå kan vi like godt drikke opp det vannet her. Nam, eller drikk. Så tar vi og bare og gå inn her med en slik igjen. Forhåpentligvis. Sånn, ja. Ok, jeg trenger strøm her. Så da tar vi bare og... du, bare sånn. Jeg vet at du trenger strøm her, så da må vi ta og lage mer strøm her. Bort med deg. Sånn, bort med deg. Og så tar vi bare og... kaster vi deg, hvor ble det da? Deg har vi en, også deg.
Og da trenger vi å bare gå inn til her, for jeg vet at jeg puttet den oppi her. Så forhåpentligvis gjør jeg kan lage noe mer, skal vi se. Da er spørsmålet, hvor mye er det vi kan lage? Skal vi se her. Vi trenger... Der. Vi trenger egentlig 4 stykker da. En. Jeg håper jeg klarer å lage 4. Tror ikke jeg gjør det. Ja, den krever mer enn det, ja. Ok, hvor er vi har alt dette random stuff fordi... Slik, takk. Og så tar vi og bare se... Nå trenger vi lead da. Det er det. Har vi det? Har vi lead? Si at vi har lead. Det så veldig trist ut. Så veldig mørkt ut, faktisk. Ok, titanium. 4 titanium, så klart. 1, 2, 3, 4... Jeg vet at vi trenger power. Vi burde egentlig lage mer powers uniter, men det går greit. Veldig irriterende at den gjør sånn den gjør. Men... jeg burde egentlig ta og bare crafte masse av de her, slik at jeg har... Ok, vi bare putter det inn. Nei, men da. Hvor mange har vi nå? Vi har 1, 2, 3... Vi mangler bare 1 til, egentlig. Saken er at vi får ikke lov til det, fordi... begynner strømmen, ikke sant? Så da får vi bare putte den inn her. 1, 2, 3. Da får vi i hvert fall litt mer strøm, og så lager vi den siste nå. Og så 4. Se der. Sånn, nå får vi en del mye strøm, mer strøm. Da skal jeg bare ta og gå til scannerrommet, så skal vi skru av at ikke jeg ser alt det jeg skulle ha her. Og så er det det at nå trenger jeg å crafte det der greiene. Så enten så må jeg ha en sånn spesiell crafty greie her, men det tror jeg ikke tar. Vi har jo den der, sånn er det vi skal crafte, men... hvorfor får ikke jeg lov å crafte det jeg vil ha her, ikke sant? For det er ingenting her som vises hva det er, eller hva jeg trenger. Jeg kan jo alltid gå inn her, men det er jo ikke det. Ok, nå fikk jeg, nå leste jeg opp dette her. Den kan kun crafte inne i Fabric Break. Altså hvis jeg må lage, da må jeg da midlertidig da, ta, har vi plass da til deg? Ja. Vi må midlertidig ta vekk den, for den kan kun craftes inne i her. Følge det jeg leste på en nettside som jeg bruker ved å finne ting her. Da. Så den kan kun craftes inn i her. Så hvis jeg nå tar den her, setter vi den på veggen der. Sånn. Der ser du. Så nå trenger vi plastic ingot. Plastikk ingot, så da plastikk ingot er hvor mye vi trenger for å ha plastikk. For plastikk ingot, så da blir jeg veldig forstørret, en eller annen grunn. Hoppsan! Plastikk ingot, så trenger vi titan ingot, så 10 sånne, og ok, 10. Ok, vi trenger bare 10 titanium. Eller bare 10 titanium. Spørsmålet er om jeg har 10 titanium. Det er noe annet, men jeg er usikker. La oss se, Vi har akkurat 10, ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, og en til, for vi trengte en ekstra. Så må vi opp igjen, det er så tungvint, jeg begynte å ha 2 stykker igjen. Så jeg skal lage en ny igjen. Det er bare akkurat nå så er det veldig sånn. Fram og tilbake, fram og tilbake. Ok, da kan vi crafte en av... Sånn. Forhåpentligvis, jeg håper jeg gjorde det riktig nå. En titanium ingot. Slik, kom igjen nå, dette går bra. Vil jeg si nå at hvis jeg nå går inn hit, da trenger vi bare aluminium oxide. Hvordan den ser ut? Skal vi se hvordan den ser ut? Ok, det er den røde greia som jeg så på nettet. Så det har vi jo masse av. Så det skal ikke være noe problem å finne den heller, så det er jo positivt det. Det er ikke deg, og det er ikke i den, det er den i... ikke deg, men her. Så det var én vi trenger av den, tror jeg. Jeg håper på det. Da, endelig, kan vi lage en sånn der. Nå kan vi da gå tilbake til basen. Vi kan egentlig bare ta med den driten, fordi... vi er egentlig ferdig med den å bruke nå. Så du får være med meg.
tilbake til Bubble og Base. Da kan vi ta og flytte den, altså plassere den på nytt igjen her. Der setter vi den plass der den sånn cirka var. Håper at jeg klarer å treffe den riktig. Kom igjen nå. Perfekt. Da, endelig. Da trenger vi 10 plasti... Åh, holde makaroni. Dette her tar oss en tid. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det som er så synd er at jeg har ikke nok titanium til å bygge resten her. Men det kan vi jo ta i neste episode. Jeg skal bare ta og crafte en av titanium ingot. For jeg må ha 10 ingot for å lage 10 sånne plastikk. Så det er krevende greier, fordi ja, jeg trenger 10 ingotter for å lage. Det er mye. Men det går greit. Det går så fint. Vi er et hakk nærme til å komme til lavasonen. Jeg er fornøyd med det. Jeg håper du likte episoden. Hvis du gjorde det, så ta og like video med en hashtag tommel opp. For det som ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi det setter jeg stor pris på. Vi nærmer oss 20.000 linselyser, noe som er wow. Bortsett fra det, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi. Ha det bra.